Denne oppgaven handler om romfigurer. Det er jo tredimensjonale figurer som har utstrekning i rommet. Og det er jo de her figurene vi har hatt om skolen. Og jeg skal gå igjennom de forskjellige her. Den der kalles jo for en terning, eller en kube. Nummer to kalles for et prisme, rett firkantet prisme. Nummer tre, det er en pyramide. Det er en pyramide med kvadratisk bunn, altså en firkantet pyramide. Nummer fire er en sylinder. Nummer fem kalles kjegle. Nummer seks er rett trekantet prisme. Og nummer syv er kule. Men vi skal se nærmere på alle de her nå da. Vi skal sette navn på dem og skrive formler for volym og regne ut volymet til hver av figurer. Vi starter først med romfigurer. Og en, det er en terning. Eller kube. Vi kaller den jo kubisk. Når vi snakker om kubikk, så snakker vi om terning. I dette tilfellet da, terningcentimeter. Formelen for volumet til terningen, den er at volumet er lik side gange side gange side. Det er det samme som side i tredje. Så kan vi regne det ut for akkurat denne terningen. Siden er jo på 10 cm, så vi får 10 gange 10 gange 10, som blir 1000. Men vi skal jo også gange centimeter, gange centimeter, gange centimeter. Og da får vi centimeter i tredje. Som også kalles for kubikk-centimeter. Så der er da formelen, og her er utregningen av volumen. Nummer to, rett firkantet prisme. Vi regner ut volymet ved å ta lengde gange bredde gange høyde. Og her er da lengden 10 cm, bredden er 10 og høyden er 15. Så vi får 10 cm gange 10 cm gange 15 cm. Og her oppe fikk vi 1000. Så her får vi da 1500, eller 1500 centimeter i tredje, kubikk centimeter. Så det er svaret på det. Nummer tre, det er en firkantet pyramide. Og firkantet pyramide, de ender jo opp i en spiss som man kan stikke seg på. Så siden i en sånn pyramide, de er jo like lang der nede. Så vi har et kvadrat i bunnen. Så volumet blir i dette tilfellet A gange A gange H. Men siden den er oppe i en spiss, så skal alt deles på 3. A gange A gange H delt på 3. I dette tilfellet så er A 5 dm. Gange 5 dm. Og høyden er 6 dm. 6 dm. Og alt skal deles på 3.
Vi kan jo ta 6 og dele på 3 med en gang, så ser vi at vi i stedet kan gange med 2. 5 ganger 5 er 25, ganger 2 er 50. Så svaret blir 50 decimeter i tredje, altså kubikk decimeter, som er det samme som liter, som jeg husker fra omgjøring. Så firen, det er en sylinder. Og volumet til den, det er jo arealet til sirkelen, som er i bunnen her. Du ser at det er en sirkel i bunnen, en sirkel på toppen, så det er liksom en sirkel som er dratt oppover. Volumet er arealet til sirkelen, som er pi ganger r ganger r, så ganger det med høyden. Det her er areal til en sirkel. Pi, det er jo vanligvis å skrive bare 3,14 i stedet for det. Eller om det regner ut mye mer nøyaktig da. Og i dette tilfellet så er radiusen 3 millimeter ganger 3 millimeter ganger 3 millimeter ganger 8 millimeter. Og for å regne ut det, så bør man jo bruke en kalkulator. Som regel når du skal regne på sirkler og sylindere og kjegler, så bruker du kalkulator. Vi skrur på den, så tar vi og regner ut det. 3,14 ganger 3 ganger 3 ganger 8 er lik. Og i 226 0,08. Her blir det da millimeter i tredje. Så det den bitte lille terningen der, den har et volym som er ca. 0,2 milliliter. Det er jo kanskje bare på skolen du får se eller høre om sånne terninger. Men jeg har gjort det sånn fordi at vi skal kunne regne med forskjellige enheter. Ok, det var sylinderen. Og nummer 5, den er jo i slekt med sylinderen. Tar den på neste side. Nummer 5, den kalles for en kjegle. Det er en sylinder som smalner av oppover, og til slutt ender den opp bare i en spiss. Så den sirkelen som står i bunnen, den blir smalere og smalere, hele veien oppover, helt til spissen. Og akkurat som for pyramiden, så finner vi arealet til grunnflata, ganger med høyden, og deler på 3. Og arealet til grunnflata her også, det er jo en sirkel. Så volumet er pi ganger r ganger r ganger h, og så deler vi på 3, fordi den ender opp i en spiss som du kan stikke deg på. Så setter vi inn tallene. Det er jo akkurat det samme som i sted. Pi bytter vi ut med 3,14 ganger 3 millimeter ganger 3 millimeter ganger 8 millimeter. Så deler vi alt på 3. Da får vi, jeg bruker kalkulator igjen, 3,14 ganger 3 ganger 3 ganger 8 delt på 3 er lik 75,36. Millimeter i tredje, altså kubikk millimeter. Det
det var kjeglen. Den neste figuren er også et prisme, men det er et rett trekantet prisme. Det er nummer 6. Rett, trekantet prisme. Og volumet der, det er grunnflata ganger høyden delt på 2. Her ender vi opp i siden som du kan skjære deg på, ikke stikke deg på, men skjære deg. Og det er typisk på figurer som har trekanter på siden, eller trekanter alt etter som hvordan man ser på det. Men vi tar, for å regne ut den, tar vi lengde ganger bredde ganger høyde delt på 2. Lengde ganger bredde ganger høyde delt på 2. Så den er i slekt med den rette firkantet av prismen. Det er den samme figuren, bare at den trekanten er opp med på siden her, sant? Så da deler vi på 2 for å finne volumen. I dette tilfellet hadde vi 8 ganger 6 ganger 4 delt på 2. Og her er det centimeter. 8 centimeter ganger 6 centimeter ganger 4 centimeter delt på 2. 48 ganger 2 egentlig blir jo 96 millimeter i tredje kubikkmillimeter. Så det var det rette trekantet prisme. Der deler vi på 2. I de som ender opp i en spiss, så deler vi på 3. Den siste figuren er vel egentlig kjent for de fleste. Noen ganger så er det her med i pensum, det du skal lære deg. Noen ganger så blir det tatt ut. Så akkurat på prøven så får du ikke bruk for kula, men andre ganger kan du kanskje få bruk for det. Så du bør også lære deg formen for volumet til kula. Denne kalles kule. Volumet er, uten at det blir her gjennom forklaring, 4 tredjedel ganger pi ganger r ganger r. Det er formelen for volumet til kule. Vi får da 4 tredjedel ganger 3,14 ganger 2,5 centimeter ganger 2,5 centimeter. Skal gange med R 3 ganger, ikke 2 ganger. Og en tabbe av meg, ikke gange 3 ganger. Så bare du må, i denne her så må du faktisk gange 3 ganger med radiusen. Og hvis du har oppgitt radius, eller diameter i stedet for radius, så må du finne radiusen før du regner. Men jeg skal ta den her på kalkulatoren. Som du ser, så vil det ta ganske lang tid å gjøre den der for hand. 4 delt på 3 ganger 3,14 ganger 2,5 ganger 2,5 ganger 65, og så runder vi den, da skriver vi avrundet tilnærmet lik, som man sier, 42, 65,42 centimeter i tredje. Så det var da hvordan du regner ut kula, volumet til det. Så det var en gjennomgang av formlene for volum til, her er de vanligste. Håper du fikk med deg det som ble gjennomgått her. Hvis ikke, så kan du jo gå tilbake og se på videoen på nytt. Takk for oppmerksomheten.